Skarp kreative folkehøyskole presenterer en påskekrim i syv deler. De medvirkende er Birk Lervåg, Johannes Kløkker, Anastasia Volokov. Skrevet av Marius Tjugum. Del 1. Forord fra det fjerne. Endelig ankommet min destinasjon. Fergen fra Hirsdals bærer ikke noe preg av noe spesielt ubehag. Jeg har det fint, og jeg ser frem til at vi møtes i morgen. Arket fra skrivemaskinen rives ut, og Mr. Smith drar stolen langsomt ut fra skrivepulten. Reiser seg opp og går ut døren og i retning resepsjonen. Ja, Mrs. Smith. Håper rommet falt i god smak denne gangen også. Er du noen stående tjeneste med, Mrs. Smith? Kan du ta deg brye med å telefaxe denne meldingen for meg? Selvsagt, Mrs. Smith. Ingen problem. Hvilket nummer skal jeg sende til? Det vanlige? Nei, den kontrakten er terminert. Du kan sende det til frøken Marie Dahl. Nummeret er 555-53-250. Jeg går ut på soldekket og avventer svar der. Ja, og om mulig, så hadde jeg satt pris på om roomservice var ekstra tilgjengelig i kveld. Selvsagt, Mrs. Smith. Kveldssolen i Maldar er ekstra flott i kveld. Ute på soldekket er folksomt, men ikke tett. Bartenderen prøver febrilsk å få kontakt med Mr. Smith. Oi, oi, oi. Skal det være det vanlige, Mr. Smith? Nei, takk. Jeg må holde hodet mitt klart for kvelden. Det jeg skal foreta meg er noe som krever presisjon, nøyaktighet og helt riktig timing. Ikke ulikt dine drinker, Mr. Bartender. Gi meg en Virgin Mary, da. Med en twist. Jeg forstår. En skikkelig skrudd Mary er på vei. Plutselig kommer resepsjonisten ut på soldekket med et ark. Unnskyld meg, men det har kommet inn en telefaks til deg, Mr. Smith. Mr. Smith tar seg en lang slurk før han tar tak i arket. Dette er nydelig. Du kan si til min gjest at jeg er å finne på mitt rom. Selvsagt, Mrs. Smith. Ha en fortreffelig aften. Ja, og forresten, jeg venter spent på din neste bok. Jeg er en stor fan. Takk skal du ha. Hva var det som skjedde nå? Hvem er denne gjesten? Er det Marie Dahl, eller er det noen fra kontinentet? Har bartenderen spritet opp den vridde jomfruen? Hva gjør et internasjonalt navn som Smith i en by som Mandal? For svar, henvend deg til nærmeste telefon og ring 42 66 99 15. Eller følg med i neste episode.